takk for oss en dag. Vi håper vi kommer tilbake veldig, veldig snart. Og så dere kommer tilbake og har det hyggelig. Ja! Ha det langt, det lørdag. Klokka bare 4, så her kan alt se. Ha en flott aften. Takk skal dere ha igjen. Da rekker vi takk til min. Ja. Ja. Ja.